na. Eller, ja, men da må du være hjemme når vi går på pannekakehuset, da. Hvor farmor hjelper deg, da? Farmor skal ta på... Skal du ikke på pannekakehuset? Skal du ikke være med? Skal du ikke være med? Skal du ikke ta på selv? Ja, selv, da. Se, der, ja. Nei, den var feil. Og den var feil. I den foten. Der, ja. Den foten. Ha en fredrik. Så skal vi snart på... Husker du vi sovna her i sted? Du sovna på brystet mitt, egentlig, det. Ja. Måtte jeg legge det der da når jeg skulle opp? Ja, men har du sett? Var det riktig? Du, det der tror det ble feil, Ida. Mm? Jeg tror du dette ble feil. Er det riktig, ja? Nå. Er det riktig? Har du gått frem, eller? Nei, det er riktig, ja. Skal ikke den være fremme? Jo. Da er det ikke riktig. Da er det jo ikke riktig. Hæ? Det her. Skal du få den til? Det der. Nå er det jo riktig. Helt på snøretrynet sitt, han. Ja, helt på snøret, for det. På en stund for Mæla og mamma. Skal du det, altså? Ja. Liv? Ja. Jeg vil ikke det. Da er det bare å slå på hånda i gang. Vi kan jo ta hele kassen, men så ligger det. Ja, så kan vi bare tømme det ut den før etterpå, da. Så vi kan se det og sånn, og så... Ja, vi kan ta den kassen og sånn. Ja, utlatt. Må se seg for, sånn. Gjør de det? De vinner jo det meste offroadet. Ja. Populært med offroad og greier, vet du. Ja, det er det. Ja, på offroad, eller? Ja. På flaskopp. Ja, han var ganske sprek, han. Ja, sprek, han. Du, var han med å sykle hans sammen med deg i bok, eller? Gjorde det? Ja, det kjenner du. Jeg driver.
er pannekaka di, Ida. Se på den. Den så god, altså. Skal jeg skjære opp litt i dag? Dronning Mølle, husker du vi var i Danmark i dag? Det var gøy. Nei, men Fredrik, da. Er du helt på styr, da? Du. Du. Hallo. Er det så spennende her? Du. Fredrik, har du gitt noe mat? Har han tørst? Har du prøvd å gi noe drikke? Hallo. Hei, Ida! Kan jeg hoppe ned her, Ida? Nei! Hvor hopper jeg? Nei! En, to, tre! Du tullet jo bare med deg, da! Gå der, Vidar. Så blir du overkjørt av sykkelist, vet du. Kan du komme en sykkel og så kjøre på der? Ja. Det gjør det, ja.
armen. Stopp. Karl-Mark, nå må du slutte. Men da er det bare... Nei, men du, det begynner ikke barnehagen. Må vi vente til julemessa begynner da, Ida? Begynner ikke enda, Ida. Jeg tror vi begynner redd først. Får slappe av litt, Ida. Hva skal du gjøre der, da, Ida? Skal jeg selge. Snørret i dag, ser jeg. Ja, ja. Jeg var tørr for åpne, så jeg vasket den. Og... Er det denne du har? Må jeg legge den i denne matta, for han hiver også alt. Så vasker jeg, så han ligger med sparten. Han venter litt, da. Han hiver, altså. Det er iskatt. Det er kjempegøy. Han er veldig ivrig på denne saken der. Han klatrer opp nå, vet du. Så svups, er han ute av senga. Tøgger litt. Han ser ut som de der buskneggeren, som er sånn svær sånn plate under, underleppa. Har du tatt av den fine boksen? Ja. Jeg fikk et sånt stoffstykke som Selma, jeg tror det. Lurer på om det passer til en bole her. Sånn julestoff, vet du. Ja. Og til det her som plastbelagt på toppen. Ja, nei, men det er... Det var veldig pent, altså. Ja, men hvis ikke du skal, skal ha det, så er det kjempefint. Skal jeg ta på en masse setter ut? Ja, for det her skal spise så mye. Så det er bare å tørke av. Jeg så dem ute i skog og i. Hei, hva er det? Hva tar du? Skog og i. Det er brennende. Det er mannen litt på rabo her, da. Det er en gorilla her, det. Han har livet noen sjåføren til han med en fyr fassa. Jeg føler meg litt for fort, for alle bor her bunnet. Ja. Det er enda to timer til det, ja. Når er det bunnet? To. Klokka var 12. Det er bare to timer til. En time og tre kvarter, så kan du gå. Oi. Kom igjen litt, da. Du er vel jenta til farmor og meg. Bra, farfar, se på Ida, da. Gud i mange, altså. Så tar jeg den, ja. Skal jeg henge det opp på tørk? Ja, men, åh, nå skjer det noe her. Du må ta det i tørketrommel, da. Pappa? God dag, god dag. God dag.